fristående langt foran seg. Det gjør så vondt nå. Kroppen skriker etter at den bør stoppe. Hodet vil litt mer nå. Han har vinner Central Park og avgjort. Han er hard. Han har også vært med hele veien. Aldri vist svakest her, men aldri dratt. Her han så kald nå at han skal bare fosse fra de siste 100 meterne. Bak 2.12.15 i denne varmen.